Ja, kära alla sammen, hjärtligt välkommen hit till frukostseminar på Pressens hus I Oslo. Välkommen till er som följer streamen också. Idag ska vi lägga fram en helt ny rapport om nyhetsintresse och medievanor I den norska befolkningen. Och den kan lastas ner från våra nettsidor för er som är intresserade I det. Vi ska också ha en väldigt spännande panelsamtale och det hela ska vi pröva att komma igenom på en god timme. För att lägga fram rapporten ska Mari Velsand, direktör I Medietilsynet, träcka oss igenom huvudfunnet. Varsågod Mari. Ja, det omtrent akkurat 2 år siden forrige gang vi la fram en rapport om bruksperspektivet ved mediemangfoldet I Norge. Og I 2020 så var det jo sånn at hele samfunnet var sterkt preget av pandemien, som jo også hadde konsekvenser for mediebruken. Og derfor har det vært spennende nå å se hvordan dette bildet har utviklet seg når samfunnet igjen tilbake til normalen. Det en stor og omfattende rapport som belyser mange viktige og interessante temaer relatert til befolkningens mediebruk og nyhetsvaner med utgangspunkt I data fra 2021 og 2022. Jeg skal prøve å dra gjennom de viktigste punktene, men det mye informasjon, mange tall, så jeg anbefaler egentlig å laste ned rapporten og dypdykke I det dere spesielt interessert I. Men hovedtemaene altså den daglige mediebruken. Hvilke medieplattformer brukes av flest, og hva bruker vi mest tid på? Hvilke nyhetskilder synes flest viktigst? Og hvor går skillelinjene, særlig når det gjelder dette med alder og kjønn? Vi skal snakke om betalingsvilje for nyheter. Og hvor stor tillit befolkningen har til mediene, og for første gang I år har vi også undersøkt tilliten til journalister. Men først litt om bakteppet for det vi kaller mediemangfoldsregnskapet. Vi I Medietilsynet har jo ansvar for å framskaffe fakta og innsikt om både status og utvikling for det norske mediemangfoldet. Og det gjør vi gjennom ulike typer undersøkelser og rapporter som vi samler I det vi kaller mediemangfoldsregnskapet. Og her belyser vi I sum de 3 ulike perspektivene ved mediemangfoldet, avsender, bruk og innhold. Og I dag tema altså bruksmangfold. Og da tar vi utgangspunkt I hovedtrekkene I befolkningens mediebruk, og særlig da for nyhetskonsumet. For det jo sånn at det vi kaller en felles, åpen, opplyst offentlig samtale, det forutsetter at alle har tilgang til en bredde informasjon og synspunkter fra uavhengige og kritiske kilder. Staten bruker en rekke virkemidler for å fremme et mangfold av uavhengige norske redaktørstyrte medier over hele landet, med mål om et bredt innholdstilbud som tilgjengelig for oss alle. Og så det jo sånn at I et demokratisk samfunn så det ikke statens oppgave å regulere befolkningens mediebruk, men målinger av nyhets- og mediebruken likevel nyttig for å få kunnskap om hvordan folk bruker mediemangfoldet og den journalistikken som de redaktørstyrte mediene tilbyr. Og det viktigste budskapet I dag det samme som da vi la fram forrige rapport for 2 år siden. Vi har et godt bruksmangfold I Norge. Men så spørsmålet, hva betyr så det? Oppsummert så det sånn at så godt som alle har vi tilgang til infrastruktur for mediebruk, altså internett og distribusjonsnett for radio og TV ting vi tenker på når vi snakker om infrastruktur. Og så det sånn at nordmenn fortsatt bruker mye tid på ulike medieplattformer, men etter at vi så en markant økning under pandemien, så tidsbruken nå gått noe ned igjen. Mediebruken blir stadig mer digital og tids- og stedsuavhengig.
Vi ser fortsatt aldersforskjeller, som jo har vært der lenge, men de siste to årene så det en tydelig tendens gjennom alle undersøkelsene som denne rapporten bygger på, at den digitale mediebruken øker også blant de eldste aldersgruppene. De aller fleste bruker redaktørstyrte medier og kombinerer også gjerne flere nyhetskilder når de oppdaterer seg I nyhetsbildet. Og det nettavis og TV som topper listen over de nyhetskildene som flest oppgir som viktigst for seg. Tilliten til de redaktørstyrte nyhetsmediene stabilt høy, det har vi målt over tid, og I år så har vi også for første gang belyst spørsmålet om folks tillit til journalister. Og da ser vi at det noen forskjeller, for den viser seg å være lavere enn tilliten til nyhetsmediene som institusjoner. Så det høy betalingsvilje for nyheter I Norge. Den fortsatt høy, selv om vi nå ser en tendens til utflating. Alt dette skal jeg komme nærmere inn på, og vi starter litt med selve grunnmuren, nemlig det vi kaller infrastruktur. Og da det sånn at den digitale infrastrukturen den godt utbygd I Norge. Så godt som alle har vi tilgang til internett hjemme, men vi ser her noen aldersforskjeller. Tilgangen fortsatt noe lavere blant de eldste, altså de mellom 67 og 79 år. Det også sånn at bredbåndstilbudet fortsatt bedre I tettbygde enn I spredtbygde strøk, men her også gapet blitt noe mindre de siste årene. De aller fleste har også tilgang til ulike enheter for å konsumere medieinnhold, der smarttelefonen står I en særstilling. Her også ser vi at generasjonsskillet blitt mindre siden forrige rapport for to år siden. Andelen med tilgang til smarttelefon har økt med hele 10 prosentpoeng I gruppen mellom 67 og 79 år, og nå oppe I 86 prosent. Det tallet vi har fra 2021. Så tilgangen til smarttelefon viktig for å redusere det digitale skillet. Over 9 av 10 svarer at de har minst en type DAB-apparat hjemme og et TV-apparat. De aller fleste har TV-en koblet mot internett. Og I sum så underbygger disse tallene at den store TV-skjermen den fortsatt viktig I nordmenns TV-konsum, men utviklingen går mot en ikke-linjær mediebruk. Da skal vi se litt på den samlede mediebruken. Den fortsatt høy, men har likevel gått noe ned, som jeg var inne på innledningsvis, når hverdagen nå har stabilisert seg, normalisert seg etter pandemien. Den rosa linjen som dere ser her, den viser mediebruken gjennom døgnet tilbake I 2017. Og når vi snakker om mediebruken gjennom døgnet her, så det vi har sett på hvor stor andel av befolkningen som til enhver tid bruker både norske og utenlandske medier I sum da gjennom døgnet. Så her det med både bruk av redaktørstyrte medier, sosiale medier og andre typer plattformer som for eksempel YouTube og Spotify. Når vi så legger på denne gule linja, viser den mediebruken våren 2020, og da vet vi jo alle hva som skjedde. Og det blir tydelig at mediebruken var høyere gjennom nesten alle tider på døgnet gjennom pandemien. Og en sannsynlig årsak til det jo ganske naturlig. Det var jo et voldsomt nyhets- og informasjonsbehov som oppsto særlig da under det første smitteutbruddet, første delen av pandemien I Norge. Og I tillegg så innebar jo alle tiltakene at vi I større grad var hjemme og ikke sammen med så mange andre. Og det betyr da også at konsum av type spill, film, musikk og andre underholdningstilbud som også ligger inne I tallene her, de økte også. Så vi at gjennom 2021 og 2022, som den siste blå linja her viser, så gikk mediebruken noe tilbake igjen. Så den blå linja den viser bruksmønster gjennom dagen I 2022, og da ser vi at det ligner noe mer igjen på bruksmønstret som var før pandemien. Generelt så ser vi at nordmenns mediebruk blitt mer tids- og stedsuavhengig, og altså mer digital. I 2021 så brukte 9 av 10 mellom 9 og 79 år internett en gjennomsnittsdag. Og den andelen den vært ganske stabil de siste årene, mens når vi ser på tiden brukt på nett, så den økt betydelig.
Og I 2021 så var den ganske nøyaktig 3 timer og 38 minutter som vi I gjennomsnitt brukte på nett daglig. Og det ny rekord I mediebarometret til Statistisk sentralbyrå. Og hvis vi tar ut de som ikke bruker nettet, for det faktisk noen få som ikke gjør det, så øker da gjennomsnittsbruken med cirka en halv time daglig. Og nå kommer SSB med nye tall I april for 2022, så da blir det spennende å se om nettbruken fortsetter å øke ytterligere. Da neste tema tidsbruken på de ulike medieplattformene og hvordan den har utviklet seg da de siste 2 årene. Og der støtter vi oss I hovedsak til tall fra undersøkelsen Kantar 24 timer, og dette da tall fra 2022. Og her ser vi at bruken av både TV, nettsteder og strømming, det økte jo under pandemien, men så ser vi da et fall de påfølgende årene. Må jeg si at nettsteder her, det en vid kategori I denne undersøkelsen Kantar 24 timer, og den omfatter både det vi tenker på som tradisjonelle nettaviser, andre type nettsteder også, og både norske og utenlandske med I disse tallene. Og de blå søylene her viser antall minutter brukt I 2020, og de oransje tilsvarende for 2022. Og som vi ser da, så gikk tidsbruken ned både for TV, nettsteder og strømming I fjor. Og dette underbygger jo da det som jeg sa innledningsvis, at mediebruken nå ser ut til å være tilbake mer til normalen etter flere år med pandemi. Men likevel altså TV, nettsteder og strømmetjenester fortsatt de 3 plattformene som nordmenn bruker aller mest tid på. Og så ser vi at lineær TV-seing jo over en ganske lang tid nå har hatt en fallende kurve, men så skjedde det en endring da I pandemiåret 2020, der seingen plutselig økte igjen, og tidsbruken faktisk var tilbake på nivå med 2017. Og det må helt klart ses I sammenheng med pandemien, og at folk da samlet seg gjerne både om direkte sendte pressekonferanser og nyhetssendinger på TV direkte den første fasen. Men allerede på høsten 2020 så vi at TV-bruken gikk noe ned igjen, og tallene for 2022 bekrefter altså at den fallende kurven for lineær TV-seing fortsetter. Så det lydmediene, og I sum så kan vi si at de styrker sin posisjon har gjort da de siste 2 årene. Hvis vi ser på radio her, så ser dere at de foilene like store, så tidsbruken på radio har vært ganske stabil, mens tid brukt på strømmetjenester, musikkstrømmetjenester og podcast, det viser en økning. Og fra tidsbruk så skal vi over til hvor stor andel av befolkningen som bruker ulike medier en gjennomsnittsdag, ulike typer medieplattformer en gjennomsnittsdag. Og da det sånn at vi starter med avis. Før jeg tar den, så kan jeg si at det 68% som leste aviser på nett eller papir I 2021, sånn I sum. Og den totale andelen den har holdt seg stabil de siste årene. Men så ser vi altså en forskyvning når det gjelder hvilke plattformer vi leser aviser på. Så når det gjelder nettavis, så var det 69% som leste nettavis I 2021. Det en økning på 8 prosentpoeng hvis vi ser opp mot 2017. Og for papiravis et ganske annet tall, 22% som leste papiravis daglig I 2021, en nedgang på 10 prosentpoeng fra 2017. Og hvis vi ser helt tilbake igjen til 1991, så det en nedgang på hele 62%. Så her det vært en veldig tydelig skifte da mellom plattformer for avis. Når det gjelder bildemediene, så det sånn at for å forstå utviklingen der, så må vi se det lineære tilbudet sammen med strømmingen. Og I likhet med når vi snakker om tidsbruk, så har lineær TV også hatt en fallende kurve når det gjelder hvor stor andel I befolkningen som bruker denne plattformen en gjennomsnittsdag. Det 46% som så lineær TV daglig I 2021, og det et fall på 16 prosentpoeng fra 2017. Og så ser vi at andelen som strømmer har økt tilsvarende som fallet for lineær TV den samme perioden, sånn at andelen som da bruker disse to plattformene, den var omtrent like høy I 2021.
Når det gjelder lydmedier, så var det 47% som brukte radio en gjennomsnittsdag i 2021. Det 7 prosentpoeng færre enn i 2017. Men samtidig så det flere som lytter til podcast og som strømmer musik. I sum så utgjør det 51%, og det 13% mer enn i 2017. Men her det viktig å ha med seg at det en del som gjør begge deler, og det flest da som strømmer musik. Så i sum kan vi si at bruk av smarttelefon og dreiningen fra linjært konsum av TV og radio og papiravis, altså fra det, og til strømme-TV, podcast, nettavis, det med på å underbygge at mediebruken i større grad blitt mobil, og dermed uavhengig av tid og sted. Og så det et interessant spørsmål, i hvilken grad alder påvirker hvilke medieplattformer vi bruker. Jeg bruker mest telefon, for det der livet mitt Men også radio noen ganger, podcaster, også noen ganger TV da. Plattformen jeg bruker aktivt mobilen og PC-en. Og det jeg blir utsatt for indirekte TV-er, skjermer, radio og sånne ting. Og besøk hos andre eller på jobb. Jeg bruker mobiltelefon når jeg skal lese nyheter, og så pleier jeg å se på Dagsrevyen når det passer meg da etter 19. De plattformene jeg bruker, det mest TV og mobiltelefon. Det de to jeg bruker. Alt jo der. Jeg bruker NRK, ser alltid på klokken 19-nyhetene. Men også senere, hvis jeg hjemme. Og så ser jeg på, i løpet av dagen, gjerne enten på nettbrett eller på mobiltelefonen, for å få med seg oppdateringer av nyheter. Ja, alder betyr altså noe, og vi ser at det faktisk den viktigste skillelinjen når det gjelder mediebruk. Kort sagt så det sånn at de yngre de mer digitale enn de eldre, og det gjelder uavhengig av plattform. Og så det, som jeg har nevnt, sånn at de eldre blir stadig mer digitale i sin mediebruk, men samtidig så holder de også på flere av de etablerte og tradisjonelle medievanene sine, som konsum av papiravis, linjær TV og radio. Vi skal se litt på dette med bruk av flere nyhetskilder, og da det vel 6 av 10 som i 2021 sier at de brukte 2 eller flere nyhetskilder daglig. Og det da redaktørstyrte medier, men hvis vi legger til de som får med seg nyheter i sosiale medier, så blir tallet 7 av 10. I motsatt ende så det cirka 2 av 10 som sier at de ikke bruker noen nyhetskilder i det hele tatt. Og hvis vi legger sosiale medier til her, så går den andelen ned til 14%. I pandemiåret 2020 så økte, som jeg var inne på, mediebruken generelt og også nyhetskonsumet spesielt. Men hvis vi ser perioden 2019-2021 sett under ett, så har bruken av nyhetskilder vært rimelig stabil. Vi skal snakke litt mer om alder, for vi ser også at det spiller inn når det gjelder hvor mange nyhetskilder som brukes. Og som dere ser her, de eldre bruker klart flere nyhetskilder enn de yngre. 69% av 67-79-åringene bruker flere enn 3 nyhetskilder, mot 20% i alderen 16-24 år. Så her blir aldersforskjellen tydelig. Og motsatt så ser vi at det bare 2% av 67-79-åringene som ikke bruker noen nyhetskilder i det hele tatt, mens der tallet 35% hvis vi ser på 16-24-åringene. Så her aldersskillet veldig tydelig, men det likevel sånn at forskjellene mellom yngre og eldre de noe mindre når vi ser på 2021 enn de var i 2019. Og så det viktig å si at sosiale medier som nyhetskilde ikke inkludert i disse tallene, så når den plattformen legges til, så øker andelen som bruker 2 eller flere nyhetskilder betydelig blant de yngste.
Mens for de eldste så har ikke sosiale medier noe særlig betydning for antallet nyhetskilder som brukes. Og her også det altså tydelig aldersforskjell. Så tallene underbygger at en større andel yngre enn eldre konsumerer nyheter I sosiale medier, og at disse tjenestene også oppfattes som viktigere nyhetskilder for flere unge enn for eldre. Og så spørsmålet I hvilken grad da alder spiller inn, også for hvor folk oppsøker nyheter. Jeg får jo mest nyheter mine fra sosiale medier, eller sosiale plattformer, som Instagram, Snapchat, TikTok. Men jeg pleier også å sjekke innimellom, for eksempel på VG og andre nettsider som det, og lokalaviser, hvis det noe spesielt som har skjedd. Ja. Jeg følger ikke med på nyhetene spesielt aktivt selv. Jeg får mest med meg det som skjer via andre, eller ja, hvis jeg går forbi en TV som har nyhetene på, for eksempel på jobb eller når jeg på besøk hos noen, så det sånn jeg egentlig får med meg nyhetene, og det litt bevisst. Jeg får nyhetene mine fra VG, og, som jeg leser på mobilen. Og Dagsrevyen på NRK. Leser også lokalavisen. Ja, også noen podcaster av og til oppdatert, som også som jeg så finner på NRK da. Jeg får nyhetene mine fra NRK for det meste. Og en del fra mobiltelefon da. Ellers så det ikke så veldig mye litt på radioen en gang I nyhetene. Jeg får nyhetene mine fra aviser og NRK, stort sett. Jeg har flere aviser, selvfølgelig lokalaviser, som man må jo følge med på hva som skjer I nærmiljøet. Og så liker jeg å også følge med litt I Aftenposten, som vi har hatt I alle år. Vi har også spørsmål om hva folk opplever som sine viktigste nyhetskilder. Og I 2022 så var det gratis nettavis som toppet listen over hvilke nyhetskilder som flest vurderte som de viktigste for seg. Og her det snakk om flervalgsspørsmål, så her kan man oppgi flere nyhetskilder. Og dette var en endring fra hvordan det var under pandemien. Jeg skal straks komme tilbake igjen til det. Men vi ser også at betalt nettavis, som en av de viktigste nyhetskildene, der var det en økning fra 34% I 2019 til 39% høsten 2022. Så det altså flere som opplever betalt nettavis som en av sine viktigste nyhetskilder. Og så det sånn at gratis nettavis den blir sett på som viktigere for de yngre enn for de eldste, og I motsatt ende så papiraviser viktigere for en langt større andel av de eldre enn de yngre. Mens disse aldersskillene mindre framtredende når vi ser på betalt nettavis. Går vi til radio og TV, så det der sånn at både TV og radio oppleves som viktigere som nyhetskilde blant de eldre enn de yngre. Og så det sånn I sum så var nettavis som vi så på forrige foil viktigst for flest som nyhetskilde I 2022, og det her endringen da skjedd siden pandemiåret 2020, der TV var den viktigste nyhetskilden for flest. Og som vi har vært inne på, det har helt sikkert sammenheng med informasjonsbehovet og hvordan vi konsumerte medieinnhold og nyheter under pandemien. Fra 2019 til 2022 så var det en klar trend at både TV og radio som viktigste nyhetskilder falt for alle aldersgrupper, og det største fallet det kom I gruppa 30 til 50 år. Og både for TV og radio så da disse plattformene de viktigste nyhetskildene for flere eldre enn for yngre. Og så ser vi motsatt hvis vi ser på podcast her. Der det da faktisk ingen over 60 år som har podcast blant sine viktigste nyhetskilder.
Så der det en forskjell, og der ser vi jo at tallet 13% for de som under 30 år. Og så det sånn at podcast, det hadde vi med i målingen for første gang i 2022. Og 7% totalt sier da at podcast en av deres viktigste nyhetskilder. Så må vi se litt på sosiale medier og hvordan den plattformen blir vurdert da i spørsmålet om viktig nyhetskilde. I 2019, da vi før pandemien, så var det 26% som hadde sosiale medier som en av sine viktigste nyhetskilder. Og så så vi at andelen gikk tilbake under pandemien, både i 2020 og 2021, lå da på rundt 17%. Og høsten 2022 så var det noe opp igjen, da til 21%, så da vi altså på et nivå som mellom det som var før og det som var under pandemien. Og her ser vi også veldig tydelige aldersforskjeller, de ser dere jo klart her. Det går en klar utvikling fra med alder her. Og der sosiale medier klart viktigere som nyhetskilde blant de yngste i forhold til de eldste. Det var litt om plattformene, og så skal vi se litt på hvilke nyhetskilder, altså hvilke medier som mest brukt hvis vi ser på tvers av plattformer. Og da det tall for 2022, og da ser vi at i 2022 så var de mest brukte nyhetskildene på tvers av alle plattformer, NRK, VG, TV2, Dagbladet og Aftenposten. Og det tilsvarende, et tilsvarende bilde som det vi så i 2019. Og sånn som vi ser det, så dokumenterer jo dette da at de nasjonale nyhetsmediene med den mest allmenne profilen, det fungerer også som en slags felles orientering mot samfunnet på nasjonalt nivå for en stor del av befolkningen. Og samtidig så kompletterer jo også disse nyhetskildene hverandre, fordi at de til dels når ulike grupper. NRK sitt samlede tilbud står i en særstilling som fellesarena, både som den oftest brukte nyhetskilden i alle aldersgrupper, og ved at det digitale innholdstilbudet i større grad enn for mange andre medietilbydere når ut på tvers av alder. Så ser vi også at alle aldersgrupper unntatt de eldste har VG på andre plass på listen over sine oftest brukte nyhetskilder. Og i gruppen over 60 år så kommer lokal- og regionavisen som nummer to, men denne nyhetskilden også blant de tre oftest brukte i alle aldersgrupper, bortsett fra de yngste, de under 30 år. Og som vi har vært inne på flere ganger nå, hyppig bruk av sosiale medier som nyhetskilde størst blant de yngste, men avtar med økende alder. Så har vi også sett litt på hvordan folk foretrekker å holde seg oppdatert på nyheter. Og da det sånn at de fleste foretrekker korte, raske nyhetsoppdateringer. 77% svarte det i 2022. Men cirka 30% de foretrekker grundig nyhetsoppdatering, eller de bruker tid på fakta, analyse og bakgrunnsstoff. Og så det et interessant funn, synes jeg, og det at konsumet av debatt- og kommentarstoff har økt med 5 prosentpoeng siden 2020. Vi kommer ikke unna å se litt på aldersforskjellene her heller, for der ser vi også skiller når det gjelder hvordan man ønsker å oppdatere seg på nyheter. De under 60 år, som dere ser her, de foretrekker korte, raske oppdateringer først og fremst. Mens de eldste på sin side, de kommer høyere ut i alle kategorier her, som handler om en grundigere oppdatering om debatt og bakgrunnsstoff. Vi ser også at blant de som ikke oppdaterer seg på noen nyhetstyper i det hele tatt, så det flest i gruppen under 44 år. Samtidig så det interessant å se at det har vært en økning i gruppen under 30 år som bruker tid på fakta, analyse, bakgrunnsstoff, debatt og kommentarstoff hvis vi sammenligner med 2019. Og i 2022 så var andelen under 30 år som oppdaterer seg på denne type nyheter faktisk større enn for gruppen 30-44 år og jevnstor med andelen for gruppen fra 45 år og oppover. Så det noen interessante ting her når man ser på dette med alder.
Vi ser også at alder har betydning for hva slags nyheter folk interessert i. Det en større andel blant de eldste enn blant de yngre som interessert i såkalte harde nyheter om politikk, samfunn og økonomi. Og vi har også spurt eksplisitt om nyheter om krigen i Ukraina og ser det samme utviklingstrekket der. Mens de yngre på sin side, de sier at de mer interessert i nyheter om klima, miljø og bærekraft. Det et område der det helt klart en aldersforskjell. Men også når det gjelder underholdning og kjendisstoff, så de unge mer interessert i det enn det de eldre Når det gjelder disse forskjellene i nyhetsinteresse, så ser vi ingen store endringer i det bildet over de siste 2 årene. Det var vel det vi hadde om alder, men en annen forskjell som det interessant å dvele litt ved dette med kjønn, og der ser vi også helt klare forskjeller. For menn foretrekker i langt større grad enn kvinner å fordype seg i nyhetsbildet når vi ser på svar på disse spørsmålene. Det en større andel menn enn kvinner som bruker tid både på grundige nyhetsoppdateringer, på faktaanalyse bakgrunn og på debatt og kommentarstoff. Og så det en dobbelt så høy andel kvinner som menn som ikke har brukt tid på denne type stoff og nyhetsinnhold i det hele tatt. Og her ser vi faktisk at kjønnsforskjellene noe tydeligere i 2022 enn de var i 2020. Og så det også klare kjønnsforskjeller når det gjelder hva slags type nyheter folk konsumerer. Menn mer opptatt enn kvinner av internasjonale nyheter om politikk, samfunn og økonomi. Nyheter om Ukraina og, kanskje ikke overraskende, også om sport. Mens kvinner på sin side sier at de mer opptatt enn menn av hendelsesnyheter, nyheter om kunst, kultur og lett underholdning. Så sammen med kjønnsforskjellene for dette med grundig nyhetskonsum, og når vi ser på type nyheter som man foretrekker, så kan jo dette indikere at kvinner har et noe smalere og mindre fordypende nyhetskonsum enn menn. Da skal vi se litt på dette med tillit, for det også noe som vi har en del spørsmål om i denne rapporten. Og det jo sånn at Norge et av landene i verden med høyest tillit til nyhetsmedier generelt. Og her ser dere en stor del av kaka som grønn, og det betyr at det var 73% i 2022 som svarte at de alt i alt har ganske høy eller svært høy tillit til norske nyhetsmedier. Og den røde delen av kaka liten, bare 6% hadde ganske lav eller svært lav tillit. Og her det i liten grad aldersforskjeller, men de under 30 år har en noe lavere tillit til norske nyhetsmedier enn det de eldste har. Og så kan vi se litt på de ulike mediene, og der ser vi at der også de grønne søylene høye, det jevnt over høy tillit til de redaktørstyrte mediene i Norge. Og dere ser at de som topper lista her, det allmennkringkasterne. Og så har vi Aftenposten også. Vi ser at det en lav andel som svarer at de har liten tillit, så det jevnt over høy tillit for de fleste redaktørstyrte mediene. Og så bildet ganske annerledes når vi spør om alternative medier som dokument.no eller nyheter på Facebook. Så for disse nyhetskildene så den største andelen rød, altså med lav tillit. Og dette et utviklingstrekk, altså dette med høy tillit til de fleste redaktørstyrte medier, lav tillit til alternative medier og nyheter på Facebook. Det et utviklingstrekk som vi har sett over tid i alle de undersøkelsene som vi har gjort de siste årene av dette med tillit. Og så det noen nye spørsmål i år, fordi for første gang så har vi også spurt litt om befolkningens tillit til journalister. Og et interessant funn her at vi ser en betydelig forskjell når vi ser på tilliten til mediene som sådan, altså mediene som institusjoner, og tillit til de som produserer journalistikken. Her ser dere at 23% svarer at de tror at norske journalister ikke lar seg påvirke av egne meninger, mens litt flere, 30%, mener det motsatte.
Omtrent det samme bilde her. 22% mener at nyhetsjournalister ikke lar seg påvirke av egne bekjennskaper. Omtrent en like stor andel mener det motsatte. Og så er det viktig, som dere også ser her, å legge til at rundt halvparten svarer hverken uenig eller enig, eller vet ikke på disse påstandene. Sånn at det er åpenbart noe mindre bevissthet eller noe mindre tydelighet i uttrykt tillit når man spør i forhold til journalister enn når det gjelder mediehusene som sådan. Siste tema, det er betalingsvilje for nyheter. Jeg betaler ikke, fordi det er dyrt, og jeg føler selv at jeg får den samme informasjonen, eller bra med informasjon på sosiale medier som Snapchat og TikTok og Instagram også. Ja, jeg abonnerer ikke på noe som helst av nyhetskilder, så bruker ingen penger på å få med meg nyheter. Jeg betaler for VG, VG+, som jeg leser på nett, og så pleier jeg å kjøpe VG på lørdag eller søndag av avisbudet, men det er mest for å støtte at det er avisbud, synes det er bra med ungdom i jobb. I tillegg så betaler jeg for lokalavisen på nett. Nei, det er gratis hele gata her. Jeg kvier meg for å betale for både aviser og TV. Så derfor så går det på NRK og mobil. Og kommer plussen opp, så går jeg videre. Jeg abonnerer på lokalavisen, som jeg leser digitalt. Og så får jeg Aftenposten av naboen i papirutgaven. Men uansett dere, det er høy betalingsvilje for nyheter i Norge. Norge er verdensledende når det kommer til dette med å betale for nyheter, og ligger også, som dere ser her, godt over de andre nordiske landene. I 2022 så svarte vel 4 av 10 at de hadde betalt for nyheter digitalt i løpet av de siste 12 månedene. Men vi ser også at etter år med kontinuerlig vekst så er det en tendens til utflating. Og et spørsmål som vi skal diskutere litt etterpå er jo om det kan være sånn at betalingsviljen nå er i ferd med å nå et metningspunkt. Nær 7 av 10 hadde tilgang til et avisabonnement i 2022, og den andelen har vært rimelig stabil de siste 2 årene. Over halvparten har tilgang til minst et rent digitalt avisabonnement, og samtidig er andelen med tilgang til papiravisabonnement, som vi ser her, mer enn halvert. Og noe av grunnen til dette er nok at de fleste aviser har sluttet å selge rene papirabonnement, og da gått over til såkalte kombinasjonsabonnement. Og som vi ser her, så spiller alder nok en gang en rolle, også for tilgangen til avisabonnement. Over halvparten i gruppen mellom 16 og 29 år, og 40% mellom 30 og 44 år, svarer at de ikke har tilgang til noe abonnement. Mens hvis vi ser på gruppen over 60 år, så gjelder det kun 13%. Da har vi vært igjennom, om ikke alt, så i hvert fall hovedpunktene i de ulike spørsmålene som vi har belyst i rapporten. Og hvis vi skal oppsummere litt, så er det jo sånn, som jeg var inne på innledningsvis også, at vi absolutt må si at vi har et bredt og godt bruksmangfold i Norge, når det er sånn at de aller fleste orienterer seg og bruker norske redaktørstyrte journalistiske medier når de oppsøker nyheter. Men det er likevel noen oppspunkter som vi vil trekke fram. Som vi har sett, så er det sånn at noen grupper i mindre grad enn andre orienterer seg mot samfunnet gjennom den felles arena-funksjonen som det de redaktørstyrte mediene representerer. Dette gjelder unge, det gjelder kvinner, det gjelder også, som ikke har vært så mye inne på i dag, men som det er viktig å ha med seg, også de med lav utdanning og lav inntekt, som alle har et mindre, men også smalere nyhetskonsum enn andre grupper. Og dette er det jo viktig å være oppmerksomme på, fordi det kan skape en kløft mellom de som er informert og de som ikke oppsøker samfunnsrelevant stoff. Og dermed kan vi også få en mer fragmentert offentlighet. Og jeg vil stoppe spesielt opp ved de unge, for både det at de bruker færre nyhetskilder og i større grad oppgir sosiale medier som en av sine viktigste nyhetskilder,
kan jo være bekymringsfullt i et bruksmangfoldsperspektiv. Det kan føre til at unge i mindre grad blir eksponert for et mangfold av nyhetsinnhold fra redaktørstyrte kilder, og det kan også være en fare for at de unge i mindre grad får tilgang til samfunnsviktig journalistikk, fordi en del av det krever brukerbetaling. Og så vet vi jo at når økonomien for de fleste blir strammere på grunn av både høy prisvekst og økende renter, så er det også naturlig at flere tar grep for å redusere utgiftene, for eksempel til medieinnhold og nyhetsabonnement. Så en fallende tendens, i hvert fall for brukerbetaling, kan jo indikere en slik utvikling. Og vi vet jo at brukerinntektene er avgjørende for å opprettholde det brede avsendermangfoldet som vi også har i Norge, som igjen er en forutsetning for bruksmangfoldet. Så brukerinntekter er viktig. Et siste oppspunkt å nevne, som vi ikke vet så mye om bakteppet for egentlig, er jo da den forskjellen som er mellom tillit til journalisters objektivitet og integritet, holdt opp mot tilliten til mediene som sådan. Det var hovedpunktene, og som Pernille sa innledningsvis, så jo hele rapporten tilgjengelig på våre nettsider. Og da gleder jeg meg til å snakke med noen av de som står i arbeidet med å produsere medieinnhold i det daglige. Så dere kan komme opp og finne dere plasser her. Olav Sandnes, som sjefredaktør i TV2, og nyhetsdirektør Helge Solberg i NRK. Sjefredaktør Alexandra Bevefjord i Dagbladet. Og så har vi med oss Hilde Martmann Moe Sommerstad, som produktsjef for Vink, som en nysatsing fra Aftenposten. Og her er det jo mye å ta tak i, tenker jeg, og vi skal komme inn på de ulike problemstillingene i tur og orden, men jeg har lyst til først å ta en liten runde. Var det noe her som var spesielt overraskende for dere? Gledelig, bekymringsfullt, liksom første reaksjon i forhold til det store bildet? Hva tenker du, Olav? Altså, jeg tror det meste ganske kjent, så det var ikke noen store overraskelser. Det jeg kanskje bet meg merke i tillegg til dine oppspunkter jo det at, sånn jeg leste det, så det en av fem som ikke forholder seg til nyhetsmedier. Og hvis det stemmer, så jo det også bekymringsverdig og noe vi må være veldig oppmerksom på fremover. Så ikke det en ny utvikling, sånn jeg ser det. Helge? Ja, nei, det mye vi ikke vet om hvordan verden blir, men vi vet at digital bruk og digital konkurranse øker, og dette viser jo det, medietrendene, de fortsetter langs det sporet vi har sett en god stund nå. Ja, jeg enig i det. Jeg synes det veldig spennende å se hvordan disse mønstrene kommer til å forplante seg fremover. For det jo all grunn til å tro at de unge kommer til å bære med seg disse mønstrene inn i voksen alder. Og så var jeg, det var vel egentlig mer et sånt spørsmål, men jeg lurte på hvor YouTube var blitt da i all strømmedataen. For jeg tror også veldig mange bruker mye YouTube, og det kunne jeg ikke se. Så der kan det jo være enda høyere volym der enn det vi vet om. Er med i tallene. Ja, Alexandra. Nei, det en veldig grundig og god rapport som gir et godt bilde av hvor vi står. Og så det en del interessante funn. Kjønnsforskjellene jo veldig markant i denne undersøkelsen. Og det også interessant å merke seg at vi ser en mettning når det gjelder brukerbetaling for nyheter, som jo kommer til å bli en viktig ting for bransjen fremover å snakke om. Vi skal ta temaene i tur og orden, men vi kan begynne litt med dette med tidsbruk, for vi så jo at både mediebruken og nyhetsbruken økte gjennom pandemien, ikke veldig overraskende, og så ser vi at den har gått noe ned når verden på mange måter litt sånn tilbake til normalen. Stemmer dette med det bildet dere har i deres egne mediehus? Ja, det gjør det. Så det var jo en ekstraordinær situasjon, og vi så jo at publikum flokket seg rundt de seriøse nyhetsnettstedene da pandemien kom, da det var vesentlig usikkerhet i samfunnet. Og det var en påminnelse også om den rollen som nyhetsmediene og redaktørstyrte medier har, og viktigheten av det. Så det var, men bruken absolutt gjenkjennelig fra deres tall, fra våre tall.
Også hos dere I NRK, Helie. Ja, dette som forventet. Det var et ekstraordinært nyhetsbilde. Vi skulle levere på et ekstraordinært behov. Og jeg vil si at norske medier leverte på det behovet på en veldig god måte, og det styrka de redaktørstyrte mediene. Nei, jeg tror ikke jeg den beste til å kommunisere eller kommentere på... Du får sende ballen videre til Alexandra, det helt greit, ja. Nei, vi har jo egentlig hatt motsatt utvikling, så vi har jo hatt en økning siden 2019, både I dekning og I tekniske tall, men det handler nok mer om strategi og hvordan vi har jobbet med produktet. Men det jo helt naturlig at man har en tilbakegang etter så store, sånn generelt I bransjen, etter så store nyhetshendelser som både... Både pandemien og selvfølgelig Ukraina-krigen, som også hadde voldsom interesse for et år siden. Men merker dere generelt en økt nyhetsinteresse? Og så det sånn at når det skjer store ting, for det jo ikke bare pandemien, det har vært krigen, det har vært flere store ting som kanskje gjør at oppmerksomheten I større grad blitt trukket mot nyhetene. Merker dere også det på noe vis? Ja, altså det Ukraina-krigen ikke minst har bidratt, tror jeg, til at flere ser også TV-nyheter faktisk. Jeg tror det at du ser en så stor hendelse I Europa som fra et naboland, gjør at flere ønsker å forstå. Og noen går til... Selvfølgelig til aviser og en større mulighet til å gå I dybden, mens andre vil også se hvordan det påvirker folks liv. Og derfor det blant annet for oss og de andre vært viktig å ha høyt tilstedeværelse I Ukraina og synliggjøre hvordan det treffer mennesker som har levd liv som våre bare for et par år siden. Og så det jo dette med det digitale og... Denne rapporten også, som en del andre, viser jo at bruken blir stadig mer digital, og nå ser vi jo også en tydelig forflytning hos de eldste. Selv om de fortsatt tar vare på en del av sine tradisjonelle nyhetsvaner, så de også I ferd med å bli mer digitale. Men de ikke helt borte fra de tradisjonelle kanalene, så hva gjør dette med hvordan dere må tenke I forhold til nyhetstilbudet og nyhetsformidlingen, både når man har aldersforskjeller, men samtidig ser at digital utvikling skyter fart. Ja, Helge? Ja, nei, men det handler jo om også evne og så omstille seg I takt med folks endrede medievaner. Og det går mot digitale plattformer. Så da må vi også styrke de plattformene. Og så vil jeg si at vi må jo ha verdens beste befolkning I Norge, som veldig nyhetsinteressert, og dette jo ikke noe nytt. Dette har vi jo, har nordmenn vært I årtier, I generasjoner, og det har vært gjort et veldig godt arbeid, både fra politikere og bransjen, I forhold til å ha gode medier I Norge. Men så merker vi også... Og det først og fremst en veldig sterk trend internasjonalt, dette med at antall nyhetsinnvikere vokser. Reuters Institutt har jo gjort mye godt arbeid I den forbindelse, og de har de siste årene sett en markant økning. Altså folk som aktivt unngår nyhetene fordi de gjør dem deprimert, og de kjenner på håpløshet. Jeg lurer på om han Victor her I den kategorien. Og så har vi ikke tall på dette I Norge, men vi har det fra Danmark, og selv om... Utviklingen ikke så sterk I Danmark som ellers I verden, så den økende også der. Og dette en alvorlig bekymring. Det ser vi jo også fra rapporten vår nå, at det blir flere blant de yngste som ikke forholder seg til redaktørstyrte medier. Så det jo et bilde som vi ser også her. Ja, dette en alvorlig bekymring og for nyhetsutviklere. Det til og med til en viss grad en helsebekymring. Og vårt svar på det da å satse på mer konstruktiv journalistikk. Altså vi har tre bein I nyhetsjournalistikken. Det løpende journalistikk, breaking news, undersøkende journalistikk, og så har vi lagt til et tredje bein konstruktiv journalistikk. Og I det så ligger det at vi må I større grad fasilitere for en debatt og journalistikk med mer fokus på håp og løsninger. Det når vi leverer på alle de tre bena at vi gir hele bildet. Det ligger en slags erkjennelse at dette konstante fokuset på krig, konflikt og kriser, at det ikke gir et helt nyansert bilde av det. Jeg kan kommentere også på det, fordi dette rundt nyhetsunnvikere jo et veldig viktig samfunnsproblem, tror jeg. Og hvis man tar et
går litt tilbake I tid, så har jo selve modellen rundt allmennkringkasting vært nettopp at du tilbyr nyheter sammen med annet innhold. Sånn at du tilgjengeliggjør kanskje innhold sånn som vi for eksempel har nyheter på en fredagskveld midt mellom Skal vi danse. Det noen som blir veldig irritert over det, men det jo også for å synliggjøre og tilgjengeliggjøre nyhetene for kanskje grupper som ikke aktivt, like aktivt søker til nyhetsmedier. Og litt av nøkkelen der å klare å ta det med over I en digital tidsalder. Og for vår del så passer det godt med strategien vår. Vi konkurrerer jo med det vi kaller for videokiosker, altså Netflix og HBO og Disney og så videre, som har video på tape, on demand. Og litt av det som kan skille ut NRK og TV 2 I den verden vi opererer I, det jo nettopp at lyset på. Det noe som skjer, og det at vi også legger inn nyhetene og forlenger inn allmennkringkaster inn I en digital tidsalder, blir veldig viktig for oss. Hilde, litt tilbake til dette med det digitale og hva det betyr for hvordan mediene må tenke rundt produktutvikling. Si litt hvordan dere tenker rundt det I Aftenposten. Ja, for det første så tenker jeg at den jo ikke bare digital, den jo også veldig mobil. Og det påvirker jo absolutt hvordan vi må jobbe med formater og hvordan vi formidler det innholdet. En av de konsekvensene det har hos oss jo at vi har en ganske stor satsing på lyd. Du kan jo egentlig nå lytte til alle artikler på Aftenposten. Og det gjør jo at brukerne kan gjøre andre ting samtidig som de konsumerer nyheter. Og det noe de setter pris på. Og jeg synes jo også at den veksten som man ser I oppdatert og forklart for eksempel, tyder jo på at yngre brukere også interessert I å være oppdatert. Men det måten vi formidler det på og formatene vi bruker som viktig for å imøtekomme deres forventninger og behov til en veldig god brukeropplevelse. Så derfor så jobber vi også veldig mye med brukerinnsikt. Og det måten vi har laget det produktet som nå har blitt Vink, jo at vi har gått ut og snakket med både de som bruker Aftenposten, men også de som ikke bruker Aftenposten, for å finne ut av hva slags behov det egentlig de har, og hvordan kan vi løse det på en god digital måte. Og egentlig serverer det mye innhold som vi har hatt I Aftenposten før, men på en helt annen måte og med ny funksjonalitet, pakket inn som en tjeneste, som I større grad møter disse brukernes forventninger, da. Men hva det viktigste som brukerne da sier at de vil ha, eller som de trenger for at de skal bruke dere da, I den type innsikt? Tenker du av Vink spesielt? For eksempel. For eksempel. Altså I det tilfellet så var vi jo ute etter å finne ut av hvordan vi kunne lage et produkt rettet mot yngre brukere I Oslo. Så det en ganske spisset målgruppe I et viktig marked for mange, vil jeg tro. Og da landet vi jo på, altså innsikten fortalte oss at det behovet som på en måte gikk igjen på tvers av alder, hvor de bodde, inntekt, utdanning, om de brukte Aftenposten eller ikke, var jo liksom ønsket om å få mest mulig ut av livet I byen, gjennom å få inspirasjon og informasjon fra en kilde de stole på. Og det var egentlig utgangspunktet, så jeg tror nok at hypotesen hos oss, før vi startet med det innsiktsarbeidet, var nok at dette skulle være Oslo-satsingen var et nyhetsprodukt. Men den brukerinnsikten vi gjorde, den dreide oss I en helt annen retning. Men hvor viktig da koblingen til Aftenposten, reft dette med tillit? Ikke sant? For du sa de var ute etter noen de kunne stole på. Var det viktig da å koble det til Aftenposten som et mediehus og som en virksomhet som I utgangspunktet kjent og har tillit? Det diskuterte vi ganske mye. Og vi landet jo som sagt på å knytte det til Aftenposten, så vi sier jo ofte at Vink kommer fra Aftenposten. Og grunnen til det var jo at vi så at uavhengig av om brukerne brukte Aftenposten eller ikke gjorde det, så hadde de samme positive assosiasjonene til Aftenposten. Vi hadde blant annet en serie med intervjuer med ikke-brukere, som vi også hadde journalister med på. Ganske smertefull opplevelse, vil jeg tro, for mange, fordi man sitter og lytter på brukere om hvordan de bruker alle typer medier og sosiale medier, og de nevner ikke ditt hjertebarn der du jobber med et eneste ord før du stiller spørsmålet. Hva med Aftenposten da? Og så sier de, det synes jeg kjempebra. Det har jeg høy tillit til. De stoler jeg på. Ikke sant? Den ganske vond. Men da fant vi ut at okay, den tilliten og troverdigheten og de positive assosiasjonene, de jo fortsatt der. Og
vi fant at Aftenposten har høy tillit til å formidle det stoffet som kjerneinnholdet I Vink. Og derfor så valgte vi å knytte det sammen. Alexandra, du var litt inne på at dere også har gjort noen grep strategisk. Da antar jeg at dere sikkert også har bygget det på brukerinnsikt. Hva det viktigste dere har sett og som dere gjør for å snu produktet I forhold til de behovene som dere opplever at brukerne har? Nei, vi har jo hatt en mobil først strategi som har vært I mange år og som har vært ganske markant. Altså, vi har prioritert den opp foran mye annet. Og breaking news jo det grepet vi har tatt som har ført til mest brukervekst for oss. At vi hele tiden ligger på nyhetsbildet og oppdaterer der. Så identifiserte vi også en annen trend. Lyd jo helt riktig en stor megatrend som kommer, men levende bilder I nettavis og altså web-tv blir viktigere og viktigere. Vi ser at det et format som treffer særlig unge brukere. Og der har vi nok også innholdsmessig vært mer markant I å henvende oss til unge brukere. Sånn at mange av de, vi har mange nyheter som sendes på web-tv, men de konseptene som vi bygger opp rundt web-tv helt åpenbart rettet mot ung målgruppe, som kjendis, underholdning og sport og programmer som tar opp virale nyheter også. Vi må snakke litt om sosiale medier, for som vi så jo det en viktigere nyhetskilde blant de unge enn de eldre. Og det en del som henter nyhetene sine derfra, og så vet vi at det finnes mye på sosiale medier. Dere vel der alle, så det betyr jo at der det også innhold fra redaktørstyrte medier, men det også annen type innhold, og kanskje ikke så lett for alle å vite hvem man kan stole på, hvor ting kommer fra, og så videre. Jeg vet jo at dere I NRK, for eksempel Helge, har jo tenkt litt annerledes I dag enn dere gjorde tidligere I forhold til deres strategi når det gjelder sosiale medier. Kan du si litt om hvordan dere tenker nå når det gjelder tilstedeværelse I sosiale medier for å nå noen der, kontra det å bygge egne kanaler? Ja, nei, altså NRK har jo vært veldig omfangsrike på sosiale medier. Det tatt drastisk ned. NRK Nyheter hadde for eksempel en Facebook-konto inntil 1. juni, var det vel, I fjor, som hadde 500 000 følgere, så det jo betydelig følgeskare. Den la vi ned, eller deaktiverte. Og NRK også tatt ned veldig mange Facebook-kontor, og det en del av arbeidet med å styrke egne plattformer. For det på NRKs egne plattformer. Vi har publisistisk kontroll, og vi ønsker ikke å vende folk til at det på Facebook du skal gå for å finne nyhetene. Så dette synes jeg utrolig viktig strategisk valg. Det har naturlig nok rammet trafikken nå, fordi vi fikk jo en del trafikk gjennom sosiale medier. Nå bruker vi det. Vi bruker det aller mest for oss å nå de gruppene vi ellers ikke når. Og så vi på, jeg tror vi den eneste allmennkringkasteren I verden, tror jeg, som på Snapchat Discover. Det en veldig viktig plattform for oss. Der når vi flere hundre tusen unge mennesker under 24 år hver eneste dag. Men en av suksesskriteriene for å vurdere om vi lykkes på Snapchat, det at vi evner å ta lærdommen og innsikten fra Snapchat, som en rendyrket mobilplattform, over på NRKs plattformer. Så det jobber vi med. Men hovedstrategien, det å styrke egne plattformer, være uavhengig. Dere har jo også flyttet over podcaster til egne plattformer, og det har jeg sett at det dere også fått en del kritikk for. Hvorfor skal vi ikke få høre NRK? Det som vi hører andre podcaster, men da det samme tenkning som ligger til grunn, vil jeg tro, for den strategien. Ja, det samme tenkning, og vi har jo også sett at plattformen har grepet inn I vårt innhold. Det reiser jo en rekke krevende problemstillinger, men podcastene til NRK jo tilgjengelige. Det tilgjengelige, og det gratis. Man må bare gå på NRKs plattform. Dere andre, hvordan tenker dere I forhold til sosiale medier som plattform I forhold til egne kanaler? Vi jobber med alle sammen, og jeg tror akkurat for Vink sin del, som jo et veldig nytt produkt, så handler jo dette også om å bygge kjennskap. Ikke sant? Det mange som fortsatt ikke vet hva Vink da må Vink være der hvor brukeren og så det også viktig å bygge det som en egen destinasjon. Det et langsiktig arbeid. Mm.
Vi også til stede på sosiale medier. Det jo en arena for å nå nye brukergrupper, men da ble jeg så heldig at det veldig mye direkte trafikk til siten, sånn at sidevisningsmessig så utgjør ikke den trafikken fra tredjepart så mye for oss. Men det jo en overordnet utfordring vi har som bransje. Det handler jo også om det du pekte på med nyhetsunnvikere. Ikke sant? Hvorfor man det? Jo, fordi det finnes et substitutt. Du blir oppdatert åkkesom fordi du på sosiale medier. Det et substitutt til tradisjonelle nyheter. Og det at vi har, ikke sant? Det at vi har endt opp for mange medier da, med et distribusjonsledd mellom nyhetssiten og brukeren, en utfordring som bare kommer til å forsterke seg fremover. Og for de store tech-gigantene så jo dette en ypperlig situasjon. De får jo tilgang på masse gratis innhold som de kan formidle uten å betale for det til brukerne og få trafikk på. Så her jo vi som bransje nødt til å gå mer sammen og sette inn tiltak for å motvirke den utviklingen. Men det altså, forholdet mellom redaktørstyrte medier og sosiale medier, det er et komplisert forhold. Fordi det litt sånn elsk-hat. Vi har en gjensidig avhengighet, egentlig, og det viktig å ha to tanker i hodet samtidig. Altså for NRKs del så var det, men jeg åpenbart at ikke de skulle finansiere reklameomsetningen til Facebook med NRK-innhold. Så det var, tenker jeg, en ekstra dimensjon til at noe som er et gratis innhold skal være med å dytte Facebooks reklameinntekter. Og så er jeg vel der at vi også må tenke et skritt fram. Hva hvis redaktørstyrte medier ikke fantes på sosiale medier? Hvilket rom hadde det da vært for andre typer medier som tar mindre ansvar for det som publiseres? Fordi folk kommer til å være på sosiale medier uansett. Så den motvekten egentlig? Ja, dette er på en måte viktig at vi klarer å ha alle disse hensynene, for det er også viktig å si at de driver og børser på oss. Det det ingen tvil om, men vi må klare å ha begge tanker i hodet samtidig, og forsøke å være helt enig med Alexandra, med å finne løsninger over tid nå som er mer balanserte. Altså, ja, vi må være pragmatiske. Vi må bruke det til vår fordel når det gavner oss. Og så må de håndteres med en svært kritisk tilnærming. Og så må vi snakke litt om dette med kjønn. Vi har snakket om alder, men vi snakker litt om dette med kjønn. Jeg er nesten litt overrasket over at de forskjellene er så tydelige, både når det gjelder dette med grundige nyhetsoppdateringer, men også type saker man interessert i. I hvilken grad er dette med kjønn noe som dere forholder dere aktivt til i arbeidet med nyheter? Først vil jeg si at jeg har et litt sånn kritisk blikk på dataene dine der, fordi dette er jo hva folk svarer. Det helt riktig. Du tror ikke helt på det? Nei, jeg ikke helt sikker på. Jeg tror kanskje det litt flere menn som sier at de skal inn i grunn. Flere menn som ikke svarer helt ærlig, tenker du? Så jeg tenker det skal vi i hvert fall være litt bevisste på, tror jeg. Men når det sagt, så altså, TV2 er jo en av de mediene som har flere kvinner som ser på nyhetsmediene våre enn menn. Hvorfor det, tenker du? Ja, nei, det kan handle om formidlingen. Og ganske interessant, vi har en, som dere andre også, så har vi en sånn innsiktsenhet som heter Hub2 i Bergen, som nettopp jobber med innsikt og hvordan vi formidler. Og et interessant funn nå var jo rundt økonominyheter, som flere menn sier at de mer interessert i enn kvinner. Men vi har også funnet ut at det er veldig avhengig av fortellerteknikk, vinkling, sak, etc., etc., som kan gjøre kvinner minst like interessert i dette. Så det er også det handler om måten vi faktisk setter opp journalistikken på, og en bevissthet rundt det tror jeg kommer til å være viktig fremover for å kunne adressere nettopp den kløften som presumptivt er der, hvis dataene riktige og de svarer objektivt. Alexandra, hva tenker du om kjønnsforskjeller i nyhetskonsum, eller hva man foretrekker? Nei, jeg vil jo aller først slutte meg til det Olav sier, at disse undersøkelsene er jo, sant, mye av det tallmaterialet vi har her er jo basert på spørreundersøkelser og hva folk selv oppgir at de gjør. Og vi som ser mye på realtidsdata og de harde tallene vet jo at det kan være en stor differanse mellom det. Men samtidig så er det jo noen funn her som vi har sett over tid. Vi vet at det er større interesse for underholdningsstoff blant unge kvinner enn blant unge menn. Vi vet at fotball er mer populært blant menn enn blant kvinner. Samtidig så blir det for
generelt å si at sport noe for menn, for vi vet at vintersport for eksempel en ting som treffer begge kjønn. Så når man jobber med store sajter, da, som det vi I Dagbladet gjør, så vi jo opptatt av å finne innhold som kan treffe ikke bare begge kjønn, men også ulike målgrupper og ulike aldersgrupper, og klare å balansere det best mulig. Mm. Så det noen dere faktisk tenker på bevisst når dere jobber med? Absolutt, og det også et mål å få flere kvinnelige kilder inn I journalistikken, flere kvinnelige eksperter til å uttale seg. Dette har jo pressen jobbet med I mange, mange år, og jeg tror det 20 år siden jeg var med på første prosjektet hvor vi skulle ha 50-50 I hver eneste sak. Litt arbeidskrevende, men også en viktig vei å gå opp da. Og det har jo en annen undersøkelse som vi har la fram for en stund siden fra Medietilsynet vist at det, som du sier, det fortsatt en vei å gå så når det gjelder det med kildebruk. Absolutt. Nei, jeg slutter meg til det Olav og Alexandra sier, og så bare lurte jeg på, altså kjønn og alder har alltid vært differensiatorer. Men det også, jeg lurte litt på hvordan dere vekta sport. For det sånn at når du sitter 5 timer på lørdag og søndag og ser sport, det grundig? Godt spørsmål. Det vel et nyhetsperspektiv, altså, som I hovedsak utgangspunktet her. Da. Altså, man på en måte, altså sportsnyheter mer enn løpende dekning, ja, som utgangspunktet. Okay. Mm. Nei, for spørsmål betyr jo noe, som vi har vært inne på. Jeg fikk også bare lyst til å skyte inn at det jo en veldig god anledning til å gjøre litt kvalitativ innsikt for å berike den kvantitative dataen. Fordi her ser man jo noe som litt usikker på hva betyr det egentlig, stemmer det egentlig? Og det en veldig god anledning til å snakke med brukere for å finne ut av det riktig, og hvorfor skjer det, eller hvorfor det ikke slik, og hva kan vi egentlig gjøre med det? Godt tips som alle kan ta med seg, kanskje. Vi må litt innom dette med brukerbetaling, og som vi så, den jo fortsatt høy I Norge. Vi ligger på topp, både I Norden, men også hvis vi ser I et større perspektiv. Men så ser det ut som den kan være I ferd med å stagnere noe. Alexandra, hva tror du? Kan vi være I ferd med å nå et mettningspunkt nå, og påvirker økonomien dette I en grad som gjør at det kan rett og slett bremse litt nå, butte litt? Ja, det I hvert fall det jo et mettningspunkt der for mediene I forhold til hvor mange som villige til å betale for nyheter. Vi har vært heldige og hatt veldig høye tall, og har vært høyest I verden når det gjelder villighet til å betale for nyheter. Og så synes jeg også det viktig at vi har en del media som fortsetter å jobbe med mye gratis innhold. Dagbladet har valgt det helt bevisst. Vi produserer mye innhold som andre aviser legger bak betalingsmur, og all gravejournalistikk, kommentarjournalistikk, analyser tilgjengeliggjort gratis. Så det fint at man balanserer, og så har vi også NRK selvfølgelig som gjør veldig mye av det. Men vi får jo sannsynligvis en større grad av konsolidering innenfor dette markedet, fordi at fra et brukerperspektiv så gir det jo lite mening å ha 6-7 abonnement på ulike nyhetstjenester, og når såpass mye av innholdet som det I Norge I dag, da lagt bak mur, store deler av lokalmedia ligger bak mur, store deler av Aftenposten, regionmedia ligger bak mur, så det klart at for brukeren så vil det jo ha større verdi å komme inn I tilbud som har flere innholdskategorier og innholdsmerkevarer. Så det tror jeg nok blir sånn interessant å se fremover, akkurat den konsolideringen der. Og kanskje særlig for de som unge I dag, som vant til en annen måte å konsumere nyheter på, ja. Som kanskje ikke nødvendigvis vil abonnere på den slags type produkter som de bærende I dag. Så den produktutviklingen vel noe som blir viktig for alle fremover. Men med Vink for eksempel, da, hvordan tenker dere der, altså I forhold til hvordan den type tilbud, hva det betyr I forhold til liksom totaliteten når det gjelder betalingsvilje? Altså det har vi jo da valgt å skille ut som et eget produkt, som man kan kjøpe for seg selv. Og det var jo basert på de testene vi gjorde av det konseptet I en tidlig fase, hvor vi også testet pris. Og så det jo klart at Aftenposten jo et større univers. Det kan jo være at Vink en inngangsport til også å bli Aftenposten-abonnent. Og så må vi jo jobbe mye mer helhetlig med pris og paketering generelt. Jeg tror nok brukerne har høye forventninger til å kunne få mer fleksible, kanskje mer personlige abonnement, hvor de kan skreddersy tilbud.
enten om de velger alt eller om de plukker og mixer og setter sammen sitt eget, så her tror jeg det kommer til å skje veldig mye fremover. Vi må innom dette med tillit til slutt, og der det jo mye interessant, synes jeg. Norge jo, som jeg sa tidligere, et av landene I verden med høyest tillit til nyheter. Den jevnt høy. Den jevnt høy også til ulike redaktørstyrte medier. Vi ser liksom en veldig tydelig forskjell når vi ser på alternative medier eller nyheter på Facebook som plattform. Men så har vi også I år for første gang stilt noen spørsmål som går på journalistene som sådan. Og igjen, dette jo spørsmål til folk, og man kan legge ulike typer ting I det, men det nå likevel de svarene vi har. Og lyst til å spørre dere alle egentlig hva dere tenker kan være årsaken mellom den forskjellen vi ser gjennom den veldig tydelig uttrykte tilliten til medier som institusjoner, og den noe mer forbeholdende, må vi vel kunne si, da til journalister som gruppe. Hva tror dere kan være årsakene til det? Skal jeg starte? Ja, jeg tenker det naturlig. Altså det hvis du ser tilbake I tid, denne oppfatningen av journalister som om de var født kritiske og objektive og uavhengige, med høy integritet. Jeg tror det gammel tenkning. Vi som journalister, vi har bindinger, vi har venner, vi har liv, og så må vi ha en rollebevissthet. Men vi har det første også, så transparens rundt det viktig. Og at det lavere tillit til enkeltjournalister enn redaktørstyrte medier samlet, det tenker jeg helt naturlig, fordi det jo selve grunnstrukturen jo at du skal fange opp, du skal kunne ha et system rundt deg som synliggjør bindinger, som fanger opp kanskje når man ikke klarer å være objektiv nok. Man flinke nok til det I dag, tenker du? Nei, altså det øyeblikket vi flinke nok, og sier vi flinke nok til det, så skal vi stoppe jobben. Så selvfølgelig vi ikke det. Det skal vi jobbe med til hvert tidspunkt. Men jeg synes at det skille mellom journalist og redaksjon, synes jeg helt naturlig. Kanskje også et resultat av at jeg tror mediene mer kritiske til mediemakt, og synliggjør mediemakt også I høyere grad enn tidligere, som jeg I bunn og grunn tenker positivt. Helle, hva tenker du? Ja, nei, godt svar. men jeg synes at det kan være verdt å grave litt I. Samtidig jeg litt usikker på om spørsmålene helt sammenlignbare. Men jeg har også tenkt det samme som Olav, at jeg lurer på om myten om journalisten lever videre. Så vårt svar på det må jo da være at vi synliggjør I større grad hva journalister og redaktører gjør. At vi jeg tror noe av det viktigste vi kan gjøre for å bygge tillit å være åpne om våre valg, metoder og prioriteringer. Vi har en vei å gå. Journalister har, altså, så vidt jeg husker, så altså, det har vært målt tillit til journalister før, og vi har jo alltid havnet blant bruktbilselgerne. Og advokatene, tror jeg. Hvordan de tabloidene, Alexandra? Hva tenker du om dette? Ja, det jo veldig bra at vi har høy tillit til media generelt I Norge, og så det jo noen nyanser I det. En tabloidform som det Dagbladet har vil jo aldri score veldig bra på profil, og det ser vi også på målinger. Det mer kontroversielt I forhold til layout og uttrykk og form. Og det må man jo selvfølgelig, det må vi jo jobbe med. Men når det gjelder det med forskjell mellom enkeltjournalister og merkevarer, så jeg helt enig med Olav at det jo ganske naturlig, fordi at et individ kan man jo tenke mer påvirkbar enn en stor institusjon, som jo skal ha rutiner for å håndtere ting. Når det sagt, så må vi bare ønske velkommen at mediene har klart å bli mer kritiske til hverandre. Det I utgangspunktet en veldig bra ting, og det har jo også ført til at stadig flere medier jobber mye mer med å være transparent når vi driver journalistisk arbeid. Det oftere å se at folk opplyser om bindinger, det oftere å se at folk opplyser om eierskap. Vi dekker det hvis det enkelt saker innenfor media hvor noen har vært for tett på noen ting. Og det tenker jeg også med på sikt styrke tilliten til media. Det at vi lager rette logger og har den type faktabokser bare bra, selv om det kanskje innimellom kan gjøre litt vondt. Heldig du, Bamore. Ja, nei, tillit og bruk skal jo ideelt sett så skal det korrelere. Og det gjør det jo ikke. Fordi tilliten til mediene det høy I alle aldersgrupper.
også blant de unge. Litt lavere, men fortsatt ja, ganske høy. Men fortsatt ganske høy, så at det en bekymring. Og at, altså for fortsatt bruker vi som tid mest brukt på nasjonale medier, men ser vi på de under 30, så tid brukt på internasjonale medier helt dominerende. Det den store utfordringen. Altså vi taper terreng for de store aktørene internasjonalt hver eneste dag. Til slutt, liten utfordring til hver og en av dere. Hva tenker dere det viktigste for de redaktørstyrte mediene fremover nå for å holde den sterke posisjonen som man faktisk har, både når det går på tid brukt, på opplevelsen av å være viktig som nyhetskilde, tillit er jo mye å glede seg over her, selv om det absolutt utfordringer som vi har vært inne på langs en god del akser. Men hva viktigste fokus for dere nå for å beholde den stillingen som dere har? Alexandra? Nei, jeg tror at viktigheten av godt og unikt innhold vil alltid være der. Og akkurat nå så handler det også om å ta i bruk nye verktøy, ny teknologi for å kunne frigjøre nettopp den tida til å lage mer unikt innhold. Det tror jeg alle sammen tenker på, særlig når vi ser de nye verktøyene som tilgjengelige. Og så tror jeg, sant, som bransje så har vi jo en overordnet utfordring i konkurransen mot tech-gigantene. Det snakker vi lite om. Vi snakker mye om det som skjer mellom oss, men den egentlige utfordringen for redaktørstyrte media er jo nettopp hvordan skal vi hevde oss, hvordan skal vi nå ut, hvordan skal vi klare å få en posisjon i en fremtid hvor sosiale medier får har fått en såpass dominerende rolle. Riktig nok nå med flere aktører, hvilket bra. Men like fullt. Og der jo en av de tingene, sant? I Norge så har vi var veldig dyktige tidlig med å komme oss på nett, med å ta i bruk bra UX for ulike deviser, med å begynne med nyhetsstudio, med å begynne med kommentarer, altså vi utviklet mange av de grepene, men det andre aktører har vært bedre enn oss på, jo det å klare å lage helt sømløse brukeropplevelser, klare å ta i bruk personalisering, som det er mange ting å diskutere rundt det, men det ingen tvil om at det den veien megatrenden går. Unge brukere som får nye tjenester i dag starter med å lære opp personaliseringen sånn at den skal kjenne dem, for det det beste for brukeren. Og der vil jeg nok si at vi som bransje har kommet litt for kort, og at det en av de virkelig store utfordringene vi har foran oss nå. Hilde, hva tenker du viktig nå fremover? Jeg kan egentlig bare bygge på det du sier, for jeg tror at noe av det som blir viktig, det at vi jobber bedre på tvers av de siloene vi har i mediehusene. En ting handler jo om å ta i bruk nye metoder for produktutvikling, det å jobbe brukersentrert, sånne type ting, for å finne svar på de spørsmålene som vi egentlig ikke har veldig gode svar på. Og så tror jeg det handler jo om å forstå nettopp det du inne på, at teknologien jo det som egentlig driver både endringene i måten brukerne konsumerer informasjon på. Det en ting med alle de forventningene man får til nye brukeropplevelser og så videre, personalisert nyheter og alt det der. Men jeg tror også det kommer til å endre måten nyheter og innhold blir produsert på. Så jeg tror det kommer til å treffe mediehusene fra alle kanter, for å si det sånn. Nei, for NRK konkret, så hvis vi skal være like relevante i årene som kommer, så må vi vokse på de tre digitale hovedplattformene, NRK Radio, NRK TV, NRK.no. Så tror jeg vi som bransje så kan vi samarbeide mer, stå sammen i forhold til de fundamentale utfordringene vi har. Og vi har jo ikke snakket om kunstig intelligens og potensialet som ligger i det for å både bryte ned samfunnsstrukturer og manipulere mennesker, så ligger det mye muligheter også. Ja, det ligger også mange muligheter når det gjelder kunstig intelligens, men vi jo bare i startfasen å se og forstå hva det kan innebære, og ja, sannsynligvis så står vi overfor et paradigmeskifte. Det får vi ha et eget møte på. Ja. Jeg tenker også litt langt samarbeid, så jeg helt enig i det dere sier. Jeg tror det blir veldig viktig, og så tenker jeg en gang så heter Look to Norway, nå vil jeg si Look to Bergen. Fordi rundt Media City i Bergen så det faktisk et helt unikt samarbeid mellom forskjellige medier som deler, som snakker om, som kommer inn på veldig mange av de områdene dere her snakker om, og deler aktivt kunnskap om hvordan nå også målgrupper som vi kanskje her avdekket at vi ikke når i samme grad. Så det var det første. Look to Bergen. Det andre som vi ikke må ta for gitt, det at alle vi andre, med unntak av NRK, vi må også finansiere alle disse journalistiske og redaksjonelle og programambisjonene vi har.
Og det har vært noen gode år som vi har bak oss nå. Og så det jo sånn at mediene ofte ligger ganske tidlig, en sånn syretest på hvordan markedet utvikler seg. Man ser blant annet reklameomsetning, etc., etc., som nå tøffere. Vi snakker om mettning av abonnement. Så jeg tror jo også at dette kommer til å være et veldig så viktig tema fremover. Når vi snakker om hva bør vi ha fokus på, så må vi ha fokus på at det faktisk kan finansiere annet enn det som går over skatteseddelen til NRK. Tusen takk skal dere ha. Jeg håper at alle som her I salen og dere som følger oss på stream har lyst til å dykke litt ytterligere ned I rapporten. Her det mange undersøkelser, mange tall, mange data. Og det som jeg I hvert fall synes veldig spennende med denne rapporten at den setter alt dette I kontekst. Sånn at det ikke en undersøkelse eller et datasett, men det mange ulike typer undersøkelser og data fra mange ulike kilder. Så kan det passe på også å takke de som vi har samarbeidet med, og som vi har fått bruke data fra til denne rapporten. Også lyst til å fremheve Marie-Therese Lilleborge, som sitter her, som vår faglig ansvarlig for dette arbeidet, som vi veldig stolte av å kunne legge fram for dere I dag. Så tusen takk for at dere kom, og god lesing. Thank you.